Vi lever på en stjerne er en utstilling som handler om ytringsfrihet, normalitet og hvilket samfunn vi har lyst til å leve i etterkant av 22. juli. Frem til for et par måneder siden så har det kommet ut 52 bøker om 22. juli. Men veldig lite fra billedkunstnerne. Så for Fritt Ord så var det, de var interessert i å hente ut den kunnskapen som billedkunstnerne sitter på. Og vi snakket jo en del om det. Okay, hva kan vi faktisk bidra med i denne sammenhengen? Hva kan vi gjøre? Visualitet, altså bilder, utgjør en veldig stor del av vår normalitet, vår hverdag. Og den kunnskapen, altså billedkunstnere er de som faktisk besitter den største kompetansen på bilder i vårt samfunn. Derfor mener jeg det er viktig å la de komme til ordet. Normalitet er noe som hele tiden forandrer seg med et samfunn. Og den ene tingen er normalitet i forhold til hva vi aksepterer av livsformer, samlivsformer, familieformer. Det andre normalitetsbegrepet som kommer opp her er hvordan man kommer tilbake til en form for normalitet etter at det har skjedd et brudd. Og det skjedde et brudd 22. juli med Norge, og vi står fremdeles i en sorg og en opplevelse av noe som ikke har kommet over. Og da har man også sjansen til å snakke litt mer om hva er normalitet? Hva er en normal livstilstand? Tittelen er jo hentet fra Hanna Ryggen sitt verk Vi lever på en stjerne, som hang i foajeen i Høyblokka da bladet gikk av. Og det som er veldig sterkt er å gå inn der og se den foajeen. Søylene som står der, helt urokkelige. Alt som var tungt og løst inne i foajeen, det forsvant. Det ble bare blåst gjennom hele foajeen. Men det myke teppet, det hang. Eller hang, det lå jo på gulvet, men det hadde jo bare fått en liten revne. Og det syns jeg på en måte er sånn. Det var veldig vakkert da, at både søylene og kunsten på en måte, inne i bygningen, det sto. Og det er vel også sier noen ting om at kunsten kanskje den lever lenger enn oss da.